Del to av kapittel nummer 12 om nasjonalisme. Læreplanholdet her er det samme som første del om hvordan nasjonalstaten skaper nasjonal og kulturell samhørighet, men også konflikter og undertrykkelse. Når det gjelder nasjonalisme, så er det to tradisjoner som den vanligvis deles inn i. Det er fransk nasjonalisme, såkalt demos-nasjonalisme, og den tyske som kalles for etnos-nasjonalisme. Den franske demos-nasjonalismen den oppstår med den franske revolusjonen og revolusjonskrigene, så alle som da kunne stille opp og slåss for å forsvare revolusjonen og forsvare idealene likhet, frihet og brorskap, de kunne da få lov til å kalle seg for franske. Denne franske nasjonalismen den virker veldig positivt. Jeg kaller det ofte for 17. mai-nasjonalisme, fordi dette er da formen for nasjonalisme som er nødvendig for å få demokratier til å fungere. Det at vi lager den tilhørigheten som er nødvendig for at vi faktisk kan føle oss ansvarlige for hverandre. Og det som er positivt med den er nettopp det at den er idébasert. Så det er rett og slett hvor man kommer fra, hvordan etnisk opprinnelse eller religion eller språk eller andre ting som kan skille oss. Så lenge den da er idébasert og man er enig i ideene, så er man en del av nasjonen. Dette bildet har vi sett flere ganger før. Det er Marianne som leder revolusjonen. Marianne er da revolusjonssymbolet i fransk historie. Den tyske formen for nasjonalisme, såkalt etnos-nasjonalisme, den oppstår i et område før det er samlet til en stat. Det vil altså si at tysk nasjonalisme oppstår før Tyskland samles til en stat i 1871. Og da er det litt vanskeligere, fordi man må forsøke å finne det som da er felles for mennesker over et område som da ikke i utgangspunktet er en enhet. Og det man da valgte i den tyske tradisjonen var å se på sånne ting som etnisk opprinnelse eller kultur, og da først og fremst tyske språk. Problemet med å bruke etnisitet som kriterium, det er at det er ikke mulig å melde seg inn i en etnisk gruppe. Enten så er man født inn i en etnisk gruppe, eller så er man det ikke. Og dermed blir denne formen for nasjonalisme noe som kan føre til ekskludering. Det trenger ikke, men det kan. Og etnos-nasjonalisme er selvfølgelig det nazisme bygger på, som vi skal se på litt senere i pensum. Og denne formen er ikke helt uvanlig. Dette er jo sånn som borgerrettigheter da blir delt ut først og fremst i Aten, hvor man da måtte være født som atensk borger, være født av en mann som da hadde atensk borgerskap. Mens i Roma så var det mye lettere å få borgerskap, og det kan jo da i hvert fall i litt større grad sammenlignes med demos-nasjonalisme, som en inkluderende form for nasjonalisme. Vi har jo da drevet på med nasjonsbygging i Norge også. Det er pensum i neste kapittel, i kapittel nummer 13. Men hvilken form for nasjonalisme viser denne damen på dette bildet? Det er faktisk litt tvetydig, for de fysiske kjennetegnene på henne, at hun har lyst hår og lys hud og ser så definitivt nordisk ut, er jo da i utgangspunktet etnos-nasjonalisme, men hun hviler jo øksen sin mot en bauta, hvor det står om grunnloven i 1814, og hvor det står brorskap og frihet. Og det er jo da idealer som passer inn i den franske tradisjonen. Nasjonalromantikken, den er nok mest tysk enn fransk. Dette er jo da moderne nasjonalisme i Norge. Jeg har valgt akkurat dette bildet med en hensikt, fordi hvis du ser på markisene bak, så er det da ifra Barn Friday på Karl Johan, som da er en amerikansk bar. Det står American Barn på denne markisen. Ved siden av så står det stedet Victoria, og det er jo et svensk dronningnavn, så ingen av de tingene i bakgrunnen da hentyder på noe spesielt norske ting. Mens alle de barna som er foran, de går jo i 17. mai-tog. Og hvis man da går i 17. mai-tog, så vil man jo gå der fordi man da feirer de verdiene som den norske grunnloven bygger på, og det er positive inkluderende verdier som demokrati, likeverd, likestilling, respekt for andre, og så videre, som vi da har diskutert mange ganger.
Disse formene for nasjonalisme, det betyr ikke da at alle tyskere er rasister og drittsekker, og alle franskmenn er ålreitinger. Grunnen til at de har fått disse navnene, er at de oppstår i det området som kalles for Frankrike, og det området som blir til Tyskland under noen helt spesielle forutsetninger. Så det er ikke mulig da å tillegge noen spesiell verdi ut ifra disse navnene, tysk og fransk. Men når man skal lage en nasjon, så må man ha en antitese. Det betyr noe som er annerledes. Og det er fordi hvis man da ser på en gruppe som f.eks. hva vil det si å være norsk, så vil vi jo se at vi har veldig mange forskjeller oss imellom. Og det er veldig mange ting som da lett kunne vært brukt til å skille en gruppe fra en annen. Hvis man da skal forsøke å understreke det som er felles, så er det lettest å gjøre det ved å si at vi er norske fordi vi faktisk ikke er svenske. Så man må da i utgangspunktet lage en sånn oss-og-dem-tenking for å kunne finne fram til de fellestrekkene og fellesbåndene som da knytter en gruppe til hverandre. Og det man da ofte har valgt å legge vekt på, er sånne ting som språk, religion, etnisitet eller historie. Nasjonalisme har også kobling til ting som ikke er fullt så hyggelige, sånn som antisemittisme. Hvorfor? Jo, fordi jødene veldig ofte ble sett på som syndebukker for alt som var galt. Det så vi på i eldre historie, hvordan jødene da fikk skylda for svartedauden. I tillegg så har det vært en sånn religiøs forklaring, som først og fremst den katolske kirken har stått for, men som den protestantiske kirken dessverre overtok, nemlig det at jødene hadde kollektivt skyld for at Jesus ble korsfestet i påsken. Dette skal jeg snakke mer om når vi kommer til januar og den såkalte holocaustdagen. Da bruker jeg en dobbeltime i historie på å snakke om antisemittisme og antisemittisk historie. Men den franske revolusjonen gjorde faktisk situasjonen for jøder en del bedre i Europa, nettopp fordi den franske nasjonalismen er inkluderende. Mens den tyske tradisjonen, den økte antisemittismen nettopp fordi den da bygger på etnisitet og religion. De to tingene som jøder da har problemer med å kunne tilpasse seg i et samfunn. Der vil de alltid skille seg ut ifra andre. I Russland så ble antisemittisme brukt helt bevisst av myndighetene på slutten av 1800-tallet, hvor det da var ganske store problemer i det russiske samfunnet og mye protester mot tsarregimet. Og da fant det hemmelige politiet opp denne historien her om Sion de vises protokoller, som da enkelt og greit inneholder en plan om at jødene vil ta kontroll over verden. Dette er da selvfølgelig ikke en sann historie. Dette antisemittisk propaganda som da har forsøkt å vært brukt for å avlede oppmerksomheten fra andre problemer i det russiske samfunnet. Men denne boken den har spredd seg, og den ikke overraskende ble da lest og referert til av f.eks. Adolf Hitler. Den har jo da blitt tilbakevist som altså noe som da faktisk ikke har skjedd flere ganger, blant annet i en ganske berømt rettssak i England i 1920. Tyskland er et av de områdene hvor nasjonalisme kommer til å virke som lim. Altså si at det da knytter flere småstater sammen til én stor gruppe. For problemet med Tyskland er at det ligger i en del av Europa som er ganske vanskelig å forsvare. Altså Nord-Europa er sletteland, og det er få fjell og kløfter og dype, brede elver osv. som kan virke som naturlige grenser. Og dermed har dette området vært brutt opp i veldig mange små forskjellige stater, og sånn har det vært helt fra Karl den stores tid fram til vi kommer mot slutten av 1800-tallet og Tysklands samling i 1871. Her er noen kart som da viser hvor oppdelte disse områdene er. Og så kan dere da også se at andre stater både vokser fram og forsvinner igjen, f.eks. da kongeriket Polen, Litauen. Eller hvordan Russland sine grenser endrer seg. Habsburgske rike vokser og til slutt forsvinner etter første verdenskrig. Men det vi skal fokusere på her, er det området i midten som da blir til Tyskland. Der
Der ser dere fra 1800, og nå har kongeriket Prøysen oppstått, som heter Prussia på engelsk, og er med sånn lyse gul-oransje farge. Det kommer da til å bli utgangspunktet for Tysklands samling, og her ser dere at Tyskland er samlet, og at det kommer til å forandre europeisk historie. Det er et stort land. Det er det nest største i Europa når det gjelder folketall, men det er den suverent sterkeste økonomien i Europa, og penger er lik makt, og dermed kommer samlingen av Tyskland til å endre maktbalansen i Europa. Og det kommer da til å føre fram til Første verdenskrig, og så videre, skal vi snakke mer om. Her ser dere de områdene i Europa hvor folk har tysk som morsmål, altså et av de kriteriene for å tilhøre den tyske nasjonen. Og da ser dere at det bor tyskere også langt utenfor Tysklands grenser. Den røde streken er hvordan Prøysen da samler Tyskland til et rike, og de hvite strekene er dagens grenser mellom stater. Da ser dere at Polen for eksempel i dag har fortsatt tysk befolkning. Da skjedde det riktignok en ganske kraftig etnisk rensing der etter 2. verdenskrig. Mens vi finner tyskere i Østerrike, i Sudetområdet, i Tsjekkoslovakia, Schweiz, Nord-Italia, Nederland og Belgia. Tysklands samling, det er en helt bevisst politikk som settes ut i livet av han som er statsminister i Prøysen, han heter von Bismarck. Han har tittelen rikskansler, og det er det vi i Norge kaller da for en statsminister. Og han sørger for å føre en langsiktig politikk i Prøysen for å få til en tysk samling. Og Prøysen er da utgangspunktet den største og mektigste og sterkeste av de tyske statene. Det han gjør er å utnytte det faktum at Prøysen da er tidlig med i den industrielle revolusjonen, og det eksisterer en veldig sterk industriell kultur i Tyskland, og dermed skjer den industrielle revolusjonen fort, og dette moderniserer Prøysen og gjør Prøysen rikt. Og det er denne moderniseringen og rikdommen som Bismarck da bruker. Det er tre faktorer som avgjør kriger: strategi, teknologi og antall soldater. Og hvis kriger blir langvarige, logistikk, altså evnen til å forsyne troppene med våpen og utstyr og andre ting som de trenger. Bismarck, han kan ikke gjøre noe med antall soldater. Det tar generasjoner å få en befolkning til å øke. Men han kan gjøre noe veldig drastisk med de to første, strategi og teknologi. Det han da kan sørge for er at den prøyssiske hæren skal være den som er best trent med de mest moderne våpnene, og offiserene skal ha best utdannelse til å da kunne bruke troppene strategisk. I tillegg til det så søkte han for å bygge ut kommunikasjoner i Tyskland, altså veier og jernbaner. Og dette er da den fjerde faktoren, ikke sant? Evnen da til å forsyne troppene med det de trenger for å slåss og gjennomføre kampene. Her ser du et bilde av prøyssiske soldater, som da skulle være de best trente i Europa. Og det ble de. Og et bilde av Otto von Bismarck, som da kalles for jernkansleren, nettopp fordi han er da veldig bestemt på å gjennomføre denne planen sin om å samle Tyskland til et rike. Hvordan skulle da Prøysen klare å utkonkurrere alle de andre små statene og få de til å slutte seg til Prøysen? Svaret på det er å gå til krig, og Bismarck han kan sin historie, han, så han visste det at en ytre fiende fører til indre samling. Så hvis det da er en stor ytre trussel mot oss, så får det oss til å slutte sammen og glemme de andre tingene som vi eventuelt er uenige om, så lenge vi har denne ytre fienden. Og den første krigen som Bismarck setter i gang, det er mot Danmark. Og da viser han da til at i den sørlige delen av Danmark, det som da kalles for Slesvig og Holstein, som er det bildet her, der er befolkningen sånn i all hovedsak tysk, og disse, mente Bismarck, da blir undertrykket av den grusomme danske kongen. Det siste stemmer jo da selvfølgelig ikke, fordi de hadde det ikke noe verre i Schleswig-Holstein enn det vi hadde det under danskene, og vi ble behandlet ganske bra. Men det er nok dette her å da gjenvise til at det bor tyskere under kontroll av danskene, og han setter da i gang en krig mot Danmark, og den krigen den vinner Prøysen ganske lett. Problemet er at Østerrike, som dere så på kartet her over hvor det bor mennesker som da snakker tysk, Østerrike er da også en tysk stat.
selv om det ikke er en del av staten Tyskland. De hiver seg med, og vil også være med å befri disse stakkars tyskerne i Schleswig-Holstein. Og det er en strek i regningen for Bismarck. Og hvordan skal han da bli kvitt Østerrike? Jo, han får fremprovosert en krangel om hvordan de skal administrere Schleswig og Holstein. Og så får han da til en krig mot Østerrike. Og den vinner Bismarck og Prøysen også ganske lett. Og nå er det mange av de små tyske statene som slutter seg til Prøysen i det såkalte Nordtyske forbundet. Men problemet er staten i sør. Først og fremst det som da står med Kingdom of Bavaria. På norsk så kalles det for Bayern. Og det er da det største kongedømmet i Tyskland, altså det som blir til Tyskland, utenom Prøysen selv. De har foreløpig ikke lyst til å være med, blant annet fordi selv om de snakker tysk begge steder, så er de protestanter i nord og katolikker i sør, og disse innbyggerne og kongen i Bayern vil da foreløpig ikke være med. Og da er det Bismarck gjør sin nistreken. Han klarer å framprovosere en krig mot Frankrike. Rett og slett å få Frankrike til å erklære krig mot Prøysen. Og da kan han si nå må alle som kaller seg tyskere, stå sammen mot erkefienden Frankrike. Og det er det som skal til for at Bayern og de andre sørtyske statene blir med på den krigen, selv om den da tar 2 år. Så er det en ganske enkel seier for Prøysen. Blant annet fordi de da kan lett frakte soldater og utstyr fram til grenseområdene mot Frankrike der krigen skal foregå. Og så ligger de tyske soldatene der og trener og graver forsvarsanlegg og skyttergraver osv. Mens franskmennene, som da ikke har moderne kommunikasjoner og ikke har kommet like langt i denne industrielle revolusjonen, er nødt til å marsjere til Paris og fra Paris til grensen osv. Så her slår de faktorene som Bismarck da kan gjøre noe med, kraftig inn og er en forklaring på hvorfor Frankrike vinner såpass. Her ser dere den franske keiseren Napoleon den tredje, som da har kapitulert, altså overgitt seg. Og symbolet på det er at han gir fra seg sverdet sitt til seierherren. Her er det Bismarck som har tatt imot. Og dermed er alle de tyske statene, bortsett fra Østerrike, da samlet i én stor stat, den nye Tyskland. Her ser dere da kartet med blått, som da blir til ja, det er de nordtyske statene, og så er det de med brunt og ja, lysegrønt og gult i sør som da slutter seg til. Dette blir det nye Tyskland. Siden det er Frankrike som hadde startet krigen, så har Tyskland krav på krigsskadeerstatning. Det er akkurat som i et forsikringsoppgjør etter en kollisjon med bil. Den som da er skylda for kollisjonen, må betale erstatning på den andre sin bil. Og det Tyskland gjør, er at de da tar med seg alt gullet i Nasjonalbanken i Paris, og så tar de to områdene som ligger nærmest grensen, Alsace-Lorraine på fransk, eller Elsass-Lothringen på tysk, hvor det er en sånn blandet befolkning, tysk-fransk. Men aller viktigst, det er områder som har viktige ressurser i den industrielle revolusjonen, som kull og jern. Og på toppen av det hele så bruker de Kongeslottet utenfor Paris, Versailles, og det aller fineste rommet, den såkalte Speilsalen, der hvor Ludvig den 14. hadde holdt audiens og tatt imot folket sitt. Der samles de tyske generalene og den tyske kongen. Og nå utroper de det nye Tyskland, og Tyskland skal være et keiserrike. Og som dere husker, en konge er konge i ett land, mens en keiser er konge i mange land. Og nå er det jo da en samling av mange tyske kongedømmer, og dermed rykker han opp og får tittelen keiser. Den personen som er sentral i dette bildet, det ser dere, det er Otto von Bismarck i hvit uniform i midten. Selv om den personen som utropes til keiser, er han som står på podiet med gult bånd og bart og grått hår. Det er Wilhelm den andre. Og Tysklands samling kommer da til å forandre maktbalansen i Europa. Frankrike har skikkelig lyst på hevn fordi de føler seg ydmyket, men de vet at de er ikke i stand til å slå Tyskland alene. Og de kommer nå til å lete etter alliansepartnere. Og den de finner fram til, det er Russland som den første.
Og etter at de har inngått en allianse med Russland, så klarer de også å komme til enighet med erkefienden England. Og de har da kriget med hverandre i 800 år, ifra Vilhelm erobrer på 1000, eller i 1066, at han rykker over kanalen og erobrer England. Men nå har de begge to Tyskland som en større fiende, og min fiendes fiende er min venn. Og dermed blir Frankrike og Storbritannia allierte. Når det skjer, så forsøker Tyskland å skaffe seg allierte og går inn i en allianse med Østerrike-Ungarn og det ottomanske imperiet, og i tillegg Italia. Italia kommer ikke til å følge opp denne alliansen i første verdenskrig. Men det som nå har skjedd, legger grunnlaget for det som fører direkte fram til første verdenskrig. Ja, og i tillegg så kan vi da trekke linjen videre. Første verdenskrig løser ingen problemer, snarere tvert imot. Det legger grunnlaget for at Hitler kommer til makten i Tyskland, og Hitlers utenrikspolitikk utløser andre verdenskrig. Andre verdenskrig er den blodigste og verste konflikten menneskeheten har sett noen gang. Den avsluttes, men går ganske fort over i kald krig, altså motsetningsforholdet mellom USA og Sovjetunionen. Og det kommer til å endre Europa, blant annet med opprettelsen av EU. Dette er som skal vi snakke mer om i kapitlet senere. Der hvor nasjonalisme virker som dynamitt, altså hvor den virker splittende, det er først og fremst i Sentral-Europa og i Øst-Europa. Og grunnen til det er at det er mange av disse statene i Øst-Europa som har vært imperier. Det vil også si at det består av mange forskjellige nasjonaliteter. Og hvis disse nasjonene da vil ha nasjonalt selvstyre, så betyr det at disse imperiene er nødt til å bli brutt opp. Og det er det som da kommer til å skje, og dermed virker nasjonalisme som dynamitt, og ikke som lim. Det ottomanske imperiet, det knaker alvorlig i sammenføyningene nå på slutten av 1800- og begynnelsen av 1900-tallet. Det er fordi det ottomanske imperiet ikke lenger er så mektige som de hadde vært. Og 1500- og 1600-tallet, hvor de hadde vokst og ekspandert, så hadde de underlagt seg store deler av Midtøsten og Nord-Afrika og Balkan, altså deler av Øst-Europa. De hadde kommet så langt som til Wien i Østerrike, men der ble de slått tilbake. Men nå begynner det å bli ganske alvorlig, fordi det ottomanske imperiet har ikke vært med på den industrielle revolusjonen, og dermed blir de gradvis svakere i forhold til de andre statene i Europa som blir sterkere av den industrielle revolusjonen. Og det ottomanske imperiet blir kalt for Europas syke mann. Men det at de da har ganske strategiske områder som Bosporus og Dardanellene, kommer til å være med på å forklare hvorfor det ottomanske imperiet da blir trukket inn i flere konflikter. Og Bosporus og Dardanellene, det har da med vannveiene å gjøre, altså hvordan man kan seile. Og hvis man, Bosporus ligger da midt i Istanbul, og Dardanellene litt lengre ned. Hvis man har kontroll over det, så kan man seile ifra Svartehavet, som dere ser helt øverst på bildet, til Middelhavet. Og hvis Russland hadde fått kontroll over det, så kunne de da ha truet britiske interesser, f.eks. kontrollen over Suezkanalen. Og Suezkanalen er viktig av to grunner. For det første fordi det da er den korteste veien mellom Storbritannia og den viktigste kolonien deres, India. I tillegg til det så vil jo da Suezkanalen også kunne gi kontroll over den arabiske halvøya, som nå, etter den andre industrielle revolusjonen og oppfinnelsen av forbrenningsmotoren, plutselig blir mye viktigere enn før, fordi i Midtøsten så finnes det olje. Så det ottomanske imperiet har da vært utsatt for flere kriger. Den såkalte Krimkrigen i 1853-56 f.eks. utkjempes da mellom Storbritannia og Frankrike og det ottomanske imperiet mot Russland. Mens det utkjempes flere kriger på Balkan i 1912 og 1913, som da gjør at de områdene som tidligere da hadde vært kontrollert av det ottomanske imperiet, de blir til selvstendige stater. Som dere ser her. Serbia og Østerrike kommer da til kjempe om de samme områdene, f.eks. i Bosnia-Hercegovina, som er det som da utløser første verdenskrig, den direkte utløsende årsaken.
Serbia kommer da sterkest ut av disse krigene og blir da en ny sterk stat på Balkan, mens Østerrike-Ungarn, som da er den gamle stormakten, får med seg området Bosnia-Hercegovina. Det skal vi snakke mer om i kapittelet om første verdenskrig. Der ser dere noe av det som gjør at disse konfliktene er vanskelige, nemlig den blandingen som det er av etnisitet og religion og språk på Balkan. Der ser dere hvor sammensatt f.eks. Bosnia-Hercegovina er, eller Kroatia og den sørlige delen av Serbia f.eks. Østerrike-Ungarn er også et sånt multietnisk samfunn. Det har nå navnet dobbeltmonarkiet Østerrike-Ungarn. Så den østerrikske keiseren er keiser i Østerrike og konge av Ungarn, og det er mange forskjellige etniske grupper. Her ser dere noen av dem. De som er østerrikere, det er da tegnet inn med sånn rød-rosa farge. De som er tsjekkere, er lyseblå. De som er slovaker, er brunt. Ungarer er grønt, osv. Og da ser dere hvor mange forskjellige folkegrupper det er. Og hvis du ser helt nede i venstre hjørne, så står det Transylvania, og der bor Dracula. Og ja, dette kommer da til å bli områder som splittes opp og blir til selvstendige stater. Vi snakker mer om dette her i forbindelse med opptakten til første verdenskrig. Andre ting som skjer i Europa samtidig, det er at arbeiderbevegelsen den vokser fram. Og grunnen til at det er viktig her, er at arbeiderbevegelsen ser på seg selv som en internasjonal bevegelse. Arbeidere har ikke noe fedreland, er et av slagordene. Og det er fordi de da mener at arbeidere i alle land har de samme vanskelige arbeidsbetingelsene og lønnsbetingelsene. Og det er viktigere da at arbeidere i alle land står sammen og samarbeider med hverandre, enn at de skal høre på nasjonalismen. Og dette kommer da til å bli en av de faktorene som da påvirker samfunnet nå fram mot første verdenskrig. Blant de tingene som blir sett på som sånne fellessaker, det er kravet om innføring av 8-timersdagen. Altså bort ifra disse veldig lange arbeidsdagene og dårlige arbeidsforholdene som man da hadde i industrialiseringens barndom. Og det andre er kravet om allmenn stemmerett. Den ikke bare skal være forbeholdt rike menn, sånn som det hadde vært i demokratiets barndom. Denne delingen her, at arbeiderbevegelsen nå oppfatter seg som internasjonal, er med på å forklare hvorfor nasjonalisme blir en retning som først og fremst tilhører høyresiden i politikken, altså den konservative siden. Det skal vi snakke litt mer om når vi snakker om politiske ideologier. Kvinnebevegelsen, den oppstår. Og det er jo fordi samfunnet nå sakte, men sikkert endrer seg fra bondesamfunn og det tradisjonelle kjønnsrollemønsteret til industrisamfunn og likestilling. Men som jeg forsøkte å lære dere i samfunnsfag i første klasse, så er kjønnsrollemønsteret en såkalt seig struktur. Det vil altså si noe som endrer seg sakte over tid. Men det gjør det, og til slutt så vil da industrisamfunnet komme fram til likestilling sånn som vi har. Men det tar tid, og i den kampen der så har da kvinnebevegelsen stått opp og vokst fram for da å bekjempe det tradisjonelle kjønnsrollemønsteret og kvinneundertrykkelse. Viktige saker har da vært at stemmerett ikke bare skal forbeholdes menn og kampen for arbeiderstemmerett, men at stemmerett skal tilhøre alle mennesker, også kvinner. Og sakte, men sikkert så oppstår det også nye yrker for kvinner som en følge av den industrielle revolusjonen, og dermed kommer det også krav om at kvinner skal være økonomisk uavhengige av menn, altså at de skal ha krav på en lønn, og en lønn som det går an å leve av. Ikke sånn som det da var en selvfølge at det var i lang tid, nemlig at kvinner tjente vesentlig dårligere enn menn. Og etter hvert også kamp om juridisk likestilling når det gjelder rett til skilsmisse, rett til barn etter skilsmisse osv. Denne kvinnebevegelsen den deles vanligvis i en borgerlig og sosialistisk tradisjon. Men det viktigste kravet for alle uansett, det er krav om stemmerett. Demokrati før første verdenskrig.
Industrialisering forandrer samfunn. En av de tingene som endrer seg, og som er ganske tydelig å se, det er at industrialisering krever arbeidere som kan lese og skrive. Dermed så må skolesystemet utvikles. Og det er ikke nok da bare at folk kan litt bibelhistorie og den såkalte katekismen, altså hovedinnholdet i protestantismen som religion, sånn som det hadde vært før. Men nå kommer folkeskoler hvor folk da skal lære å lese og skrive, og så brukes de helt bevisst i nasjonsbygging, så man skal da ha fag som religion og historie. Det er det viktigste skolefagene sånn til å begynne med. Men økt kunnskap er også med på å forklare økt politisk engasjement, fordi man da kan lese aviser plutselig og følge med på hva som skjer. Og det er med på å forklare hvorfor også demokratiet utvikler seg som en følge av den industrielle revolusjonen. I de fleste land i Europa så får menn stemmerett sånn i perioden før første verdenskrig. Norge er sånn relativt tidlig ute. Får innført allmenn stemmerett for menn i 1898, og det har blant annet med konfliktene med Sverige å gjøre, unionsoppløsningen. Og i de fleste europeiske land så får kvinner stemmerett i mellomkrigstiden. Der er Norge ganske tidlig ute. Kvinner får stemmerett i Norge i 1913. Andre trekk. USA er et velfungerende demokrati, først og fremst for hvite, men i perioden etter Etter den amerikanske borgerkrigen så innføres det såkalte Jim Crow-lover i sørstatene, altså de statene som hadde hatt slaveri. Og det er lover som da sørger for at den sorte befolkningen, altså de som tidligere hadde vært slaver, at de da ikke får de samme rettighetene som f.eks. det å kunne bruke stemmeretten sin. Da formelt sett hadde den, så hadde de regler som da sørget for at den svarte ikke skulle bruke den, blant annet at de måtte gjennom tester for å få lov til å avlegge stemmerett. Eller avlegge stemme. I Øst-Europa så er det lite demokratisk utvikling, og det henger da blant annet sammen med at den industrielle revolusjonen ikke preger staten i Øst-Europa like mye. I boken deres så står det en del om Russland. Det har jeg bevisst tatt bort her, og tatt sammen med det kapitlet som handler om den russiske revolusjonen, sånn at vi skal få en sammenhengende forklaring på utviklingen i Russland.